Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og I dag så vi inne på Minecraft-serveren igjen. Vi skal spille Dragons, for det evigheter siden nå. Og jeg har lengta etter spillet her. Jesus, det var en blokk unna. For å åpne, og vi må komme oss en eller annen plassen her. For nå ser jeg vi helt på dattene, herregud. Ok, jeg vet ikke hvor vi skal gå hen. Jeg bare hopper etter der, ja. Ok, så ut veldig trygt på toppen der. Det så veldig trygt på toppen der. Vi tar nytt game. Vi har hoppet inn en nytt game, og den mappen her veldig godt kjent med, så forhåpentligvis skal vi prøve å klare å vinne dette gamet. Det har vært veldig artig, i alle fall. Vi skal forrette han der med gull armor, siden han kan ta ut sånne lurefeller etter han, noe sånn swag-kul ting, det sånn enchanted crystallet eller annet. Jeg får helt hetta hver eneste gang en drage kommer hit. Det superskummelt. Og vi tre stykker her nå, og han får, ja, han gir meg sånn, den, han gir meg sånn, den. Bortover der, og da, nå ser vi til slit litt, grann. Ok. Vi må bare komme oss opp, og ikke datt ned. Bare, herregud, hvor, det så mange drager her at det blir helt spinnevill. Det så mange drager her. Slutt, slutt. Jesus, jeg blir rødre. Ok, så noen sekunder igjen. Vi skal klare å komme oss opp dit. Ja. Ok, de ødelegger jo hele bakken her, de. Wow, nesten. Jeg har stillingen til. Der sånn, nå har jeg fått opp på her. Det kanskje et stort pluss. Jeg vet ikke, men vi får i hvert fall komme oss hit. Og nå håper jeg virkelig ikke må skjønne etter oss. For de skyter bare sånn, de vet du. Ja, vi skal prøve å komme oss bort dit. Men hvordan skal vi klare å gjøre det? Uten å gjøre, ja. Ok, vi sliter litt grann. Vi sliter, gjør vi. Vi står bare på en livestad her, som vil når som helst samle en drage og ta oss ned. Da er det noe sammen. Ja, det var under oss. Det var veldig nærme. Det var veldig med. Wow, det var nesten det. Dø. Jeg holder et øye med deg. Ja, vi klarte oss. Ok, sår. Ikke opp her, ikke opp her. Kom igjen, lipe, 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 lipe. Kom igjen. Sånn, herlig. Rett over dere. Ja, ok. Flott. Så da vi står her, jeg får meg mer, mer solid her. Og vi har ikke så veldig med liv igjen, så nå kan det være at vi dør. Så får vi legback, så dør vi. Ja, så får vi legback, så dør vi. Jeg elsker legbacks. Ja, for da skjønner vi på en del plass, vet du. Selvfølgelig. Ok, vi nok en gang på banen her. Og dette tror jeg ikke favorittmappet vår så lenge her, siden vi er første gangen her. Men i alle fall, vi skal prøve å komme oss opp på disse punktet, så vi i alle fall ikke døtter ned. Og vi må ha et godt øye med alle dragene her. Vi må ha skikkelig øyekontakt. Hvis vi i alle fall klarer å se igjen deres. Fordi at, ja, skjæra. Forferdelig. Den der ok, vi skal, kanskje skal komme oss bort dit, men det tror jeg ikke er lurt, for da kommer de mest sannsynlig bort dit, siden det tre sånne cowards, som heter glassen, som vi er. Det heter swag-glassen, swag-glass. Ok, nå kommer vi utover. Der så, hyggelig. Du får bare gjøre det der, du. Flott. Meget fantastisk. Vi skal bare være her med nå. Skal vi se hva det for noe. Det Deluxe og Miner. Skal vi... Det ble så kult for å kunne komme oss bort dit. Det ble så kult. Det har vært så kult. Men jeg skal kanskje gå på der, og det har vært dritt kult. Det har vært kult. Men vi skal komme oss her. Vi skal bare stå på her. Vi skal bare la oss om ingenting. Det skjer ingenting her, altså. Nei, ikke. Det er sånn jeg kom. Men nå er vi jo ganske døde, tror jeg nok, hvis de kommer her nå. Ok, da skal vi prøve det beste vi kan å lipe dit. For dit ser det ganske trygt ut. Så vi skal prøve alt vi kan å lipe der. Når det kommer en drage. En eller annen gang. Ok, skal vi skjønne da. Alright, så du har lyst til å komme den veien der, ja. Luring. Her da. Det var ikke kontakt, det var ass-kontakter der. Rumpekontakt. Faktisk en liten kjappe der da. Sweet. Jalla kjappe. Kebabo falafel. Så jeg tror vi må lipe bort dit. Faktisk. Når noen kommer her nå. Når noenlunde kommer veldig straks.
det kommer noen kjøsje. De lurer seg bortover, så de gjør det. Det er veldig nærme før vi skal takke for veldig mye. Kjør nå, skal se om det skjer noen andre her. Det er ikke så veldig mange igjen. Det er noen parter sikker. 1, 2, 3, 4, 5. 5 stykker igjen. 2, 4, 5, 6, 7 faktisk. Vent da, skal vi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er et, nei, 6, 7. Ok, han så ikke vis da. Ja, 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 ja. Men vi holder oss godt da. Vi holder oss godt på. Kjær. Nå er det mange snør her også. Nå er vi 4 stykker igjen. Vi er 4 stykker igjen. Herlig. Du skal bare komme og bare ta ut Twist Kid Psycho Path 809. Der, ja. Sånn, nå skjer det. Nå er det bare 2 stykker igjen. Det er bare meg og han der. Vi skal lipe. Kjø. Vi skal komme hit. Så skal vi opp her. Så skal vi dit. Og nå, folkens, nå handler alt om flaks. Eller lykke, rett og slett. Fordi nå, kom igjen, kom igjen. Ja, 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 dø, dø. Ja! Yes! Ja! Det er det jeg sa. Jeg tar deg med storm. Ja, førsteplass. Førsteplass. Hæ? Ja. Ja, tenk feil. Ja. Ja, rett og slett, yes! Vi vant! Ja! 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 Jeg må si tusen hjertelig takk for å stå på videoen. For det er kjempefart å spille Dragons igjen. Jeg elsker Mindplex, det er den beste i serveren. Og god med HD Mindplex, den artigste serveren jeg heter om. Så jeg synes du skal legge en tommel opp. Du får kommentere, du får abonner, og så snakkes vi i en ny video i morgen. Faktisk, det er Supergames tirsdag. Ok, og så skal vi se. Ha det bra.